Da har vi kommet til oppgave 4-5a, og den omhandler den beryktede kjerneregelen. Det er den siste formelen vi skal ha om derivasjonsregler, men kanskje den aller, aller viktigste. Den setter oss i stand til å derivere veldig, veldig kompliserte funksjoner. Og den er også den vanskeligste å håndtere. Og kjerneregelen handler om at vi kan skrive en funksjon som en ytre funksjon med en kjerne inni. For eksempel, se på den funksjonen her, f av x, er lik 2 ganger x i annen minus 2x opphøyd i fjerde. Vi kan se på det som er inni her som en kjerne. Og hvis vi da kaller den kjernen for u, så står det 2u i fjerde. Ofte så kan det være vanskelig å identifisere denne kjernen. Se på den funksjonen her, f av x er lik 2 ganger tredje kvadratrot av x i annen minus 2x. Det som er inni her kan vi betrakte som en kjerne. Da ser vi på funksjon 2 ganger tredje kvadratrot av u, hvor da u er det som er inni her. Så det, med litt trening så er det enkelt å finne disse kjernene, men i starten så kan det være vanskelig. Her ser vi f av x er lik 2 ganger fjerde kvadratrota av 3 minus kvadratrota av x. Og igjen så er det som er inni kvadratrota her kjern. Generelt så har vi en funksjon f av x som er da lik en ytre funksjon g som en funksjon av u, men u er igjen en funksjon av x. Og den deriverte er en fantastisk formel som kalles da for kjerneregelen. Den sier at den deriverte av f av x er da lik den deriverte av den ytre funksjonen g ganger den deriverte av den indre funksjonen. Og legg merke til en ting. Her er det svært viktig å bruke denne notasjonen her, og ikke den streken. Hvorfor det? For vi husker på det at g er en funksjon av kjern u, og derfor så deriverer vi g med hensyn på u. Mens kjern u er en funksjon av x, så dette her deriverer vi med hensyn på x. La oss se hvordan vi skal føre disse oppgavene her. Så i df dx er da lik d av dx av hele dette uttrykket her. 2 x i annen minus 2 x opphøyd i fjerde. Og nå er det nyttig å skrive ned hva den ytre funksjonen er, og hva den indre, altså kjernefunksjonen, er. Så vi setter den her lik en kjerne. Da får vi, så vi setter den her lik u, hva får vi da? Da får vi d dx av 2 u i fjerde. Men nå må vi da fortelle hva er det u er for noe. Så skriver vi bare komma. U er lik x i annen minus 2x. Sånn. Da har jeg på en måte skrevet denne om på en kjerneform med 2 u i fjerde, hvor denne her er jo da g. Ok. Så jeg skriver da funksjonen ved hjelp av kjernefunksjon u. Ok, men da kan jeg benytte meg av, så jeg kan jo egentlig skrive her også da, at g er lik 2 u i fjerde. Det er god skikk å skrive den som en sånn komma bak. Da forteller du hvordan du oppfatter u og g i formelen her. Da skal vi bruke kjerneregelen. Først skal vi derivere g med hensyn på u. Det g med hensyn på u ganger du derivert med x. Sånn. Så setter jeg inn for g da. Da får jeg d med du, som er, og så skriver vi da 2u i fjerde. Og det skal ganges med du, eller dx med u, så det er x i annen minus 2x, sånn.
Så da satt de inn for G og U inn i denne formel, kjerneformel. Så dette her er jo kjerneregelen. Den formelen her. Deriverer vi, så får vi 2 ganger 4 er 8 u i tredje. Så det blir 8 u i tredje gange. Skal jeg derivere den her? Det blir 2x minus 2. Og her bruker jeg hovedformelen kjapt og brutalt, for den må sitte godt. Ok, hva gjør jeg nå? Ja, funksjonen er jo en kun funksjon av x. U her er jo bare en hjelpestørrelse for å bruke kjerneregelen. Så nå må jeg sette inn igjen for u her, slik at jeg får et uttrykk med hensyn på x. Da får jeg 8, og så setter jeg inn for u, som er da x i annen minus 2x, opphøyd i tredje, gange 2x minus 2. Kan forenkle den her litt rann, ved å sette to tall utenfor, men dette her er et godt nok svar. Den forteller hvordan vi skal regne ut den deriverte. 2. Da har vi den funksjonen her, f av x er lik 2 ganger tredje kvadratrota av x i annen minus 2x. Og igjen så er det da det som er inni her som er kjernen. Man må liksom dette med her med å finne kjernen er ofte den vanskelige delen. Her må man kunne stirre på uttrykket for å se at kjernen er gjerne det som er inni noe, en annen funksjon. Så df dx er lik d dx av 2 ganger tredje kvadratrota av x i annen minus 2x. Og nå må vi da finne kjernen, så nå da setter jeg inn for kjernen her. Jeg har bestemt meg for at dette her skal være u. Så da skriver vi d dx av 2 ganger tredje kvadratrota av u, hvor u er lik x i annen minus 2x, og g er lik 2 tredje kvadratrota av u. Så dette her er jo da g. Alright, da kan vi bruke kjerneregelen, og det er veldig god skikk å skrive den opp. DG, DU, gange, DU, DX. Ikke glem dette steget her. Skriv det ned. Koster oss veldig lite. Nå skal vi da sette inn for G. Det er jo da 2 ganger 3 dy kvadratrot av U. Så da skriver vi D, DU, 2 tredje kvadratrot av u, gange du dx, det blir da d dx, og så skal jeg da sette inn for u, som er x i annen minus 2x. Sånn. Her må vi bruke omskriving til potens for å finne den deriverte. Så det påkoster vi. Det er u, 2 u i en tredjedel, gange, denne kan vi regne ut, det blir 2x minus 2. Sånn. Når vi skal derivere den her, så gange i det hovedformelen, 2 ganger 1 tredjedel er 2 tredjedel. U, 1 tredjedel, minus 1, men 1 er det samme som 3 tredjedel. Det er på 3. Og så er det 2x minus 2 her. Dette blir minus 2 tredjedeler, så vi får 2 tredjedel u i minus 2 tredjedel gange 2x minus 2. Da bruker vi kjelleromskriving her, og vi skriver om tilbake igjen til kvadratrotstegnet. Da får vi, kan trekke ut totallet, så får vi 4 da. 4 tredjedel,
1 dele på tredje kvadratrot av u i a-en. Gange. Siden vi trakk ut totallet, så blir det x minus 1. Vi trakk ut det totallet der, det er med likt, så tar det ut av parentesen. Det siste vi skal gjøre nå, er å sette inn for u som er x i a-en minus 2x. Da får jeg 4 tredjedel, x minus 1, dele på tredje kvadratrota av x i a-en minus 2x. Når vi bruker kjerneregelen, så får vi ofte stygge uttrykk når vi deriverer. Det betyr ikke dermed at det er feil. Da har vi kommet til oppgave 3 her, som var dette uttrykket her. Så vi skal finne den deriverte, d av f, dx, som er da d, dx av 2 ganger fjerde kvadratrot av denne gangen, av 3 minus kvadratrot av x. Så her var det kvadratrot i kvadratrot. Men vi skal ikke bli redde av den grunn. Det vi skal fokusere på er hva som er kjerne og hva som er ytre funksjon. Sett det som er inne her lik u, da får jeg d dx av 2 fjerde rota av u. Så kan jeg skrive hva u er. U er lik 3 minus kvadratrot av x, og g er lik 2 fjerde rota av u. Sånn. Og da kan vi bruke kjerneformelen, men skriv den for Guds skyld ned først. dg, du ganger du, dx. Sånn. Setter vi inn for g og u, så får vi d, du. Og nå kan jeg gjøre omskrivingen her med en gang, og skrive t, nei, 2, u i en fjerdedel. Sånn. Slipper å ta det ekstra leddet. Ganger du dx, altså d dx, og så skal jeg da sette inn for x, som er 3, sette inn for u, som er 3 kvadratrot av x. 3 minus kvadratrot av x. Når jeg da gjennomfører derivasjonen, blir 2 ganger 1 fjerdedel, 1 halv. U, 1 fjerdedel, minus 1, men det er det samme som 4 fjerdedeler. Ganger, så deriverer vi, 3 blir 0. Det jeg kan gjøre her, er at i stedet for å ta kvadratrot, så kan vi skrive en halte der. Så blir det minus en halv x. Så det blir minus en halv x, opphøyd i en halte minus 1, som er 2 del. Da får jeg minus en halv, en halv gange minus en halv er minus en fjerdedel. U, 1 minus 4 er minus 3 fjerdedeler. Tok vekk den, så da vi sitter igjen med x, en halv minus 2 todeler er minus en halv, sånn. Så skriver vi om tilbake igjen til kvadratrot. 1 fjerdedel, 1, og så blir det da fjerde kvadratrota av u i tredje, gange 1 del på kvadratrota av x. Så det var kjelleromskriving. Nå setter jeg inn for x, for u igjen, så får vi 1 fjerdedel, 1 dele på fjerde kvadratrota av 3 minus kvadratrota av x, gange 1 kvadratrota av x. That's it. Det er egentlig ikke begynt å forkorte så mye mer her. Det viktigste er at vi har en formel som kan regne ut den deriverte for oss.